var en gang for lenge siden en skilling, som var skinnende blank, den sprang og klang. Åh, som jeg gleder meg til å dra ut i den store verden, sa den, og sprang i vei. Et barn plukket opp den og holdt den med varme hender. Skillingen sprang videre og ble plukket opp av en gjerrig person med klamme hender. Videre sprang den til en gammel gubbe, plukket opp den, puttet den i lomma og ventet på den innimellom. Den neste til å plukke opp skillingen var en ungdom som straks lot den gå. Skillingen reiste rundt i landet på dette viset i et år, fra person til person. Plutselig var den på vei ut av landet. Hvordan gikk det seg til? Herren som plukket den opp sist, puttet den i pengepungen og glemte helt av den på sin reise utenlands. En dag oppdaget han skillingen. Denne skillingen er jo hjemmefra, utbrøt han. Jeg tar den med videre som et minne. Så puttet han skillingen tilbake i pengepungen, og den frydet seg. Ettersom tiden gikk, kom forskjellige mynter innom og forsvant igjen. Skillingen ble værende, det fikk den til å føle seg verdifull. Flere uker gikk, mens skillingen reiste rundt i verden uten å ane hvor den var. Den hørte at en av de andre myntene snakket fransk, mens andre mynter igjen snakket italiensk. Skillingen kunne ikke forestille seg hvor de kom fra, for den så aldri verden utenfor fra der den lå i pengepungen. En dag oppdaget skillingen en åpning i pungen. Nysgjerrig krøp den fram mot åpningen. Men det skulle den ikke gjort, for plutselig falt den ut av pungen og rett ned i lomma. Pengepungen ble løftet ut av lomma og plassert på et bord. Natten senket seg. Herren tok av seg klærne, brettet dem og hang den over en stol. Da ramlet skillingen ut av lomma og ned på gulvet. Den så på mens klærne ble båret bort. Da morgenen kom og det lysnet, ble klærne båret tilbake. Herren kledde på seg, og så gikk han ut. «Å nei, han glemte meg!» utbrøt skillingen. Etter en stund fant en annen person skillingen og plukket den opp. Skillingen ble plassert med tre andre mynter. «Hei!» hilste skillingen. Skillingen ble plukket opp igjen, men «Hva? Er jeg falsk? Duger jeg ikke?» Nå starter skillingens historie. Det kom mange anklager om falskneri og dugelighet mot skillingen. «Jeg er jo av utmerket sølv og fint preget», sa skillingen. «De kan umulig mene meg. Det må være en annen mynt.» «Nei, de snakker om meg.» Skillingen ble svært bedrøvet. En mann plukket opp skillingen. «Denne er falsk», sa han og kastet den langt av sted. Skillingen tumlet rundt og landet på bakken. Morgengryet kom, og noen plukket opp skillingen. Humøret steg, men så, der en falsk mynt stønnet finneren og kastet den fra seg. «Min selvtillit er helt på bunn. Jeg har verdi, men verden tror jeg ikke er verdt noe, så det hjelper det ingenting.» Tiden gikk, og hver gang folk plukket opp skillingen, gjentok det seg. Den ble avvist som lureri igjen og igjen. Jeg ble mer og mer bedrøvet. Hver gang jeg kom til nye folk, grudde jeg meg til de skulle se meg. Jeg visste at hver gang ville de kalle meg falsk og udugelig og kaste meg vekk. Det gjorde meg motløs. Tiden gikk, og en dag ble skillingen gitt til en gammel, svært fattig kone. Hun hadde jobbet og strevet for lønna si, og så fikk hun meg. Jeg kunne se skuffelsen i ansiktet hennes og følte meg ille til mote, sa skillingen. Kona så på skillingen og sukket. «Det er umulig å narre noen med denne», sa hun, før hun tenkte seg om. «Men den rike bakeren merker kanskje ingenting», sa hun. Kona tok med seg skillingen til bakeren og la den på disken. Bakeren kastet blikk på den og snøftet. «Prøver du å lure meg? Den er falsk!» Han dyttet skillingen tilbake til kona. Skillingen ble enda mer bedrøvet. «Før i tiden var jeg sikker på at jeg var en god mynt med verdi, men nå er verdien min null.» Skillingen så på kona, som smilte mildt og lukket hånda varsomt om den. Hun gikk hjem og betraktet skillingen. «Siden denne er falsk, så vil jeg ikke narre noen med den», sa hun. «Men denne mynten har verdi, som lykkeskilling.» Skillingen så forundret på kona. «Først må jeg hamre et hull gjennom den», sa kona. «Så skal jeg tre en tråd gjennom den og gi den til nabobarnet.» Skillingen fikk slått en spiker rett gjennom seg.
Det gjorde fryktelig vondt og ubehagelig, men hensikten var god, så den holdt ut. Kona tredde i en tråd gjennom hullet som et halsbånd, og hun ga den til naboene som ble glad. Skillingen hvilte mot barnets bryst som var varmt og trygt. Barnet la seg til å sove for natten. Ut på morgenkvisten bråvåkte hun skillingen og så barnets mor stå over senga. Hun plukket opp skillingen. «Jeg så hun hadde noen tanker om meg», sa skillingen. «Denne mynten kan jeg bruke til å narre noen», sa moren. Hun klippet av tråden og tok skillingen, så tettet hun igjen hullet og fant frem et glass med syre. Skillingen la hun opp i glasset, syren freste om skillingen til sølvet ble grønt. Moren tok opp skillingen og tørket av den før hun gikk ut i kveldsmørket. Hun gikk et stykke til hun kom til et lotteriseller, for hun ville vinne penger i lotteriet. Det myldret av mennesker rundt selleren der han sto og solgte lodd. Han tok imot skillingen uten å merke at den var falsk. Skillingen ble slengt opp i kassen med de andre myntene. Men skillingen visste at neste dag ville lotteriselgeren ta en nærmere kikk. Den ville igjen bli anklaget for å være falsk og udugelig. «Jeg vet ikke om damen som brukte meg til å kjøpe lodd vant noe på det», sa skillingen. Da morgengryet kom, åpnet selgeren skuffen og plukket opp skillingen med et tungt sukk. «Den er falsk», sa han. «Hvor enn jeg kommer til vil jeg alltid være falsk», sukket skillingen. «Jeg må bare akseptere det.» Dagen og årene gikk, men skillingen havnet i den ene hånda etter den andre, fra det ene huset til det andre. «Alle stirret på meg med avsky. Etter hvert ble jeg helt nedbrutt. Det var en forferdelig vanskelig tid», sa skillingen. Men plutselig en dag dukket det opp en reisende kar. Selvfølgelig var det noen som snøt ham ved å gi ham meg. Den reisende tok troskyldig imot skillingen og puttet den i lomma. Etter en stund skulle han betale med den, og skillingen visste hva som ville komme. «Jeg er falsk og duger ikke», sukket den, men i neste øyeblikk ble jeg overrasket. Den reisende kastet et blikk på skillingen og brøt ut i et smil. «Fantastisk», sa han, «denne mynten er fra mitt hjemland, og dere påstår at den er falsk.» Og så et hull tvers gjennom, for en artig historie. Skillingen kunne ikke tro det, den reisende smilte varmt. «Jeg tar denne med meg hjem», sa han. En stor glede fylte skillingen. «Jeg skal hjem til mitt hjemland, der alle vet hvem jeg er og min verdi», sa den. «Hvis jeg kunne, hadde jeg gnistret av glede, men det kan jeg ikke, for jeg er ikke av stål, men av sølv.» Den reisende tok noe fint papir og pakket skillingen forsiktig inn før han la den i lomma. Han fortsatte videre på sin reise. Hver gang han møtte landsmenn fra hjemlandet, viste han frem skillingen for dem. «Det var virkelig interessant», sa de alle. «De synes jeg er interessant, det er morsomt, siden jeg ikke har sagt et eneste ord», sa skillingen. Etter en stund kom de frem til skillingens hjemland, og den følte seg lettet. «Nå er jeg endelig hjemme hvor jeg har verdi», sa skillingen. «Alle lidelsene jeg har gjennomgått er nå over. Det jeg tror på er at etter motgang kommer alt til sin rett, slik som med meg nå.»